Boom på plass til møte klokka 9. Pusha 70 mil til Asia for kvart på 10. Trade 8000 aksjer på vei til dass. Skoslik spilte kjørt hår på plass. Tesla står og hviler, den satt på load. Hadde tidlig litt lunsjmøte på toppen av barcode. For gutta på brygga, vi gidder ikke piss. Jobber management development analysis. PowerPoint. Jeg har full kalender og smoothie blender. Har ikke tid til familie eller barndomsvenner. For jeg lever for jobben min. Har ikke tid til å trene. So few dips in between. Vi gjør hva vi vil. Nå gjør dips in between. Dips in between.